Fortsatt i Canada. Toronto, Ontario, Canada. Adam Cole, som er en av de annonserne, eller kommentatorene, han sier WWE så jæklig fort. He is the WWE champion. Han sier det så utrolig fort, ass. Ok. Nei. Ja, det er nå det her skjer, ja. Ja, nå kommer vi det jeg snakket om i en eller annen tidligere video. Jeg tror faktisk vi bare skal bruke det. Jeg tror ikke vi skal ta og endre noe på det. Jeg tror muligens du har mulighet til å endre det tilbake, men det er jo litt av... Ja, nei, jeg skal ikke si noe mer. Dere skal få se hva... Når han snakker om antrekk, hva han snakker om da, det får dere se nå. Vince wants me to get close to the fans. If I spend one minute of this match outside the ring, that should do the trick. Der, ja. Spend one minute outside the ring. Vi skal være mot Ted DiBiase og Cody Rhodes. Handicap-matcha, selvfølgelig. Nå har jeg satt opp en stoppeklokke her på telefonen. Så da skal jeg skru på den så fort jeg utenfor ringen. Det typisk Vince McMahon å sette meg opp i en... Sette Kasper opp i en handicap-match, altså. 2-1. Ja. Typisk Vince McMahon. Men nå får vi kanskje se introen eller entréen til Kasper hvertfall da. Muligens. Den kommer vel nå, tipper jeg. Med det spesielle antrekket. Jeg er spent selv jeg, på å se det. Jeg har ikke sett det på mange, mange år. Her kommer han, vet du. Å, herregud. Altså, det antrekket, da. Hva faen er det? Og det må vi da bruke i en viss periode. Jeg tror ikke det er helt gjennom hele greiene, men det er i hvert fall et par matcher fremover som jeg er nødt til å bruke det, tror jeg. Vi lagde en egen entrance-video i bakgrunnen der, som dere så. Ja. Det er da entréen hans, ja. Det er veldig, veldig kult at jeg laget den der entré-videoen hans i bakgrunnen der også, da. Første til DiBiase gjør er å bli spearet, ja. Bra jobba. Stomper han så bare faen, ja. Get up, Ted DiBiase! 450 splash! Ja, det var ikke det. Det var ikke akkurat det angrepet jeg skulle bruke da når han sto oppe. Og han er skitten. Ja. Kasper gir så faen. Han er ikke her for å tilfredsstille noen i publikum eller noen ting. Han er bare her for sin del. At han skal gjøre det bra. Det er hans sitt mål. Eneste mål. Oh shit. Ja. Jeg har signature. Ja, men så la meg bruke den da. Fucking asshole. Men i faen om faren din var legende. Eller Kasper i hvert fall faen. Han bryr seg ikke hvem du er. Han skal slå deg uansett. Åh, han sparker faen meg midt i hovedet. Dette er så... Ja, så var det et minutt utenfor da. Det holdt jeg på å glemme. Ok, nå tar jeg tida. For å være sikker. Skal vi tenke det skal være et minutt, ikke sant? Tar og feirer deg ut imens, jeg. Det er litt av noen feiringer han har her, altså. Opp til 10 som han kan telle før det... Ja, Cody Rhodes kommer ut, ja. Håpet nesten på det. Bopp. Åh. Ja da. Kasper vet det, men han bryr seg ikke. Ok. 40 sekunder.
Par sekunder til, 15. Herregud, det er høyt de prater i bakgrunnen her. Hva faen skjer? Jeg håper ikke dere hører det. Ok, 5 sekunder til straks. Der ja, 5 sekunder. Slutt å skrike så jævlig høyt i bakgrunnen. Ok, sånn, det var 1 minutt. Da kan vi gå inn igjen. Da kan vi vinne hvis vi klarer det, så gjør vi gjerne det nå. Tar vi signaturen. Åh, de skal alltid kontre første gangen i hvert fall. Stab du under! Asshole! Oh! Skal vi se om vi klarer å få til finisher nummer 2 her da. Vi får dratt den mot her sånn. Løper vi opp. Og her kommer han, vet du. Han suser. Whoa, boom! Kommer sikkert Teddy Biasi og fucker det opp da. Ja da. Jeg skulle ha slått han av repet først. Ja, ja. Hvis jeg slår han av nå da. Nei, sikkert er feil vei da. Det er vanskelig å slå han. Ja, for det er det greiene her, ja. Stemmer det. Det er vanskelig å slå de i det her. For han sikter bare på Cody Rhodes når det er han som er i ringen. Det kan jeg at jeg er nødt til å gjøre sånn og så sånn. Det var egentlig... Jeg gikk under beina hans der, så du sånn. Hvis jeg får deg ned først. Og så tar vi spear på deg. Og så prøver vi å pinne deg. Skal vi se om det går. Teddy Biasi har sikkert rekket å komme seg opp. Å, det... Nei, det er mye krangere med dommeren. Så redd han ble jo da. Finisher. Kneer i trynet først, og så 2 midt i. Åh. Jeg har nesten vondt selv da, se på det greiene der. Vi ser om vi klarer å få ned Teddy Biasi her da. Jeg er glad i fansa, ok? Nei, faen. Fuck, det er vanskelig å... Der ja. Sikter jeg jo ikke på Teddy Biasi engang. Løper du opp her, ja. Hva er det du gjør? Kom deg inn! Nå blør den i greier også. Bare få pinnen. Jeg driter om du blør. 1, 2. Fuck seg, dommer, tell raskere. Nå ble han irritert på meg igjen. Du må telle raskere, dommer. Tar vi inn i siden her. Åh, signature! Fuck, Cody Rhodes får faen meg smake, altså. Vi prøver oss igjen, vi. Pinne nå, kom igjen. Kom igjen, dommer. Hvis du teller til 2 igjen nå, ok, bra. Hvis han hadde gjort det igjen nå, så hadde jeg... Vet jeg ikke hva Kasper hadde gjort, altså. Kasper vinner igjen. Mot alle odds. Så det er outfit han går ut med, da. Det ser jo så tåpelig ut. Så jævlig bra. Ok, da kan vi ta og level opp litt mer shit. Result var suksess, men får jeg noe for full fri det? Det ser ikke ut som jeg får noe. Spennende minute, da, sier du, ja. Kanskje det popper opp senere. Jeg vet ikke. Vi får i hvert fall poeng for å gjøre det her, men vi har ikke fått noe mer mulighet til å oppgradere noe. Vi har samlet opp 72 poeng i hvert fall. Neste Raw, nå er vi på Buffalo. Er det New York? Nei, det er ikke det. Ja, Buffalo, New York, ja. Unlike you, Michael, I'm not used to getting a cold reception everywhere I go. Well, King, you'll be happy to know that things will heat up tonight as John Cena and Randy Orton will have a rematch from their classic Royal Rumble showdown. Som ikke vi så noe av i det hele tatt, så jeg vet ikke helt hvorfor de fortsetter å snakke om det når ikke vi hadde noe med det å gjøre. Kanskje vi skal ha slåss mot de i fremtiden, jeg vet ikke. Hvis ikke så skjønner jeg ikke hvorfor. Herregud, ja. Nå har jeg mot 3 motstandere her, så det er 3-1 fucking handicap. Wow. Vince McMahon prøver å... Han gjør alt han kan for at Kasper ikke skal gjøre det bra, altså. Det er ikke greit, altså. Kasper fortjener å få den der WWE-kontrakten. Definitivt.
Ok, så men er det et nytt move, eller må jeg lage et nytt et nå? Jeg tror jeg må lage et, faktisk. Jeg må lage enda en. Ok, da har jeg laget en finisher. Regner med at den er equipped og sånt nå. Jeg har kalt den Dirty Boy. Jeg får se hvordan move er når vi kommer ut her. Ja. Ja. Nei, det er bare å kjøre på det, men jeg har jo lagd to finisher allerede, så nå måtte jeg lage en 3-1 bare for den Road to WrestleMania her, men det får bare være. Created Superstar vs. Nox, Regal og Swagger. Handicap matcha. Mandatory goal. Hit your new finisher on each opponent. Definitivt ikke en entré som passer til de, men neida, vi skal i hvert fall slåss mot de. Altså, jeg vet ikke om den duoen her hadde skjedd i virkeligheten heller, men neida, vi skal i hvert fall slåss mot de tre, og da kommer vi ut i samme attire som vi har hatt tidligere, tror jeg. Jeg tror ikke vi har fått tilbake det attire vi har brukt, det som er original attire vårt, da. Neida, vi har samme attire. Da skal vi slåss på tre stykker, bruke en moveboard på alle tre. Bare se om vi får til det da. Bam! Spear all day! Dommer, hvorfor skal du gå i veien så jævlig? Åh, 450 splash! Treffer det ikke helt sånn som jeg skal der, men det får bare være. Jeg hadde akkurat signature, og så mistet jeg en med en gang. Der ja. Mike Knox. Boom! Ja, skal vi se på den nye finisheren vår da. Dirty Boy. Han finner, ja, selvfølgelig kontraren. Selvfølgelig kontraren. Kom igjen, slutt å kontre da, din pung! Der vet du. Backstabber, eller backbreaker, eller hva det heter for noe. Backstabber, tror jeg det heter. Jeg tenkte, jeg tar noe enkelt da, vanligvis den der finisheren til Kasper. Det har vært veldig mange forskjellige trinn, nå vil jeg bare holde det enkelt da. Jeg vil ikke ha så jækla masse forskjellige. Du vil fortsatt slåss, ja. Jeg trodde du skulle tagge inn, ja. Mike Knox vil ha mer. Det er greit for meg. Shit. Oh, slap. Da svarer vi med en suplex. Boom! Og en 450 splash hvis han blir nede, det gjør han. Å, det er da frog splash! Åh! Det er fin den nå, da. Det er sånn at jeg husker navnet på så mange av disse moves av, vet du. Det er det som er. Oh, yes. Altså, han vil ha mer. Han kunne tagge, men han vil absolutt ha mer. Stomper jeg dritten ut, da. Nå vil jeg tagge av hvis jeg var deg. Der, ja. Kommer William Regal. Har du lyst på den der corner signaturen da, eller? Nei, det er kontra han. Det vil han ikke ha nå. Du skal få det uansett om ikke du har det. Fuck sake! Shit. Tror jeg skulle rekke å ta tak i den der først. Og det er håret hans, det ser jeg, håret hans forsvinner litt når han det forsvinner litt når han dukker ned eller noe sånt nå. Det er ikke sånn det skal være i det hele tatt. Men det er det som skjer i hvert fall. Ok, dommer, flytt deg, vær så snill. Enda en super. Jeg tror movesa hans har blitt flyttet litt på, for i hvert fall de grapple movesa er ikke helt som de skal.
Han har ikke hatt den her, blant annet, tidligere. Ikke noe vits å pinne nå. Vi har fortsatt tre finisher til som må bli levert her. Jeg vil gjerne ha den signature-greiene i hjørnet her på han, altså. Well, yeah, Brigo! Da får du den i stedet. Skal være så vanskelig, så får du den i stedet. Pluss en dirty boy. Boom! Står faen Mike Knox i veien, da. Snap the shit out of him. Og så forhåpentligvis tagger du med Jack Swagger. Satser på det nå. Nei, jeg vil ha mer. Det er for så vidt greit, det. Kasper er mer enn villig til å... Mer enn villig til å fucking skade deg mer. Men du får ikke en signature til, da. Det får du ikke. Eller vet du hva? Du skal faktisk... Nei, det skal du ikke. Jeg tenkte jeg skulle spare... Eller jeg vil gjerne ha den i hjørnet. Men jeg tror faktisk han skal få lov til å tagge hvis han vil. Jeg må få kaste han inn i hjørnet, da. Du er nødt til å tagge med Jack Swagger. Han er neste som trenger en finisher. Jeg tror det beste også, hvis vi skal klare å vinne den her. Han vil... Ok, du skal få lov til å få den i hjørnet hvis du har så jævlig lyst. Beste måten vi kan vinne på er... Der, ja. Boom! Og da, så ikke vi mister finisheren, så tar vi lyst til å levere den en gang til han. Dirty boy. Boom! Beste mulighet for oss å vinne den her, tror jeg, er å vinne på countout, egentlig. Og kaste den vi slåss mot ut, og så passe på at de blir countout ut. Jeg tror det er beste måten. Så muligens Jack Swagger må vi bare holde ute til å få han til å bli telt ut, og ikke meg. Seriøst, skal du ha mer? For fuck's sake. Moonsault. Og en 450 splash. Så den feiringen da. Hørte han som bare, you suck! Kasper, gi faen. Og der, nå er du skadet, vet du. Nå kommer du til å tagge. Nå holder han seg på magen. Tagg ut med Jack Swagger nå. Do it. Der, ja. Ok, Jack Swagger, du er neste. Spear. De kommer løpende rett inn i en spear. Det er jo... Stakkars folk. Klaska blir nå. Boom. Pluss en dirty boy. Boom. Jeg kan prøve å pinne da, men jeg tror de kommer til å komme inn for å avbryte. Nei, jøss. Ja, de er innenfor ringen, så de prøvde, men de rakte ikke. Jævlig nice. Ja. Det er ikke sangen vår, men greit. Ja vel, her kommer Mike Knox og William Regal og skal ha hevn, ja. Wow. Dere vant vi ærlig og redelig, da. Dere var jo så jævlig trege til å komme dere inn i ringen. Rassel. Jeg vant vi seriøst ærlig og redelig, altså. Jeg use your finisher on all of them, det gjorde vi. Men hva får jeg? Det står ikke at jeg får noe, men... Kanskje vi får det etter vi er ferdige? Jeg vet ikke. Neste Raw er i Cleveland, Ohio. It's Monday night, and that means it's time for Raw. Tonight we're emanating from Cleveland, Ohio. Not all of us, Michael. One superstar is emanating from a hospital bed. That's true, King. But as they say, the show must go on. Kasper er på sykehuset. Etter det William Regal og Mike Knox gjorde mot den sist. Wow. Det er dårlig taper her, det. Er Vince McMahon som skal prate med oss igjen, Norden? Ja da. Ja, I wouldn't think you'd feed hot new talent to the Sharks. That new move you debuted was too dangerous. One of my superstars could have action for at least a few weeks. Costing me money.
Maybe he'll use that time to toughen up a little. I'm barring that move. If you use it in your championship match tonight, you won't end up out of action, but out of a job. Wow, han banna Dirty Boy. Hva faen skjer da? Kan jeg bytte det mot noe annet da, eller? Jeg må få lov til å bruke en finisher. Ikke akkurat Dirty Boy, men altså. Wow. Ja vel, da har det movet blitt banna. Da kan vi ikke bruke det i neste kamp, i hvert fall. Vet du hva? Jeg tror vi skal ta avsluttet her. Ta en liten pause for nå, så har jeg, nå har jeg litt redigering å gjøre, så det blir moro. Tusen takk for at dere så på. Hvis dere gleder dere til å se mer SmackDown vs. Raw på kanalen, så er det bare å legge en likes på disse videoene. Det hjelper serien veldig mye. Noe som er på kanalen veldig mye er hvis dere abonnerer. Gjerne gjør det, for på den måten kan jeg se dere i neste video/livestream. Tusen takk for at dere så på. Vi prates i neste video. Ha det bra.